God morgon. Charlie, jag ligger där och sovit. Klockan är 7 och jag ska ta och gå och klä på mig. Gör mig klar. Spis frukost. Sånn, da er vi klare. Charlie, skal du være med, eller? Vi går ned. Kom da, Charlie. Nå er vi klare. Sånn på ordentlig. Har du virkelig så lite lyst til å være med? Jep, jep. Da har vi kommet til stallen. Alle hestene har blitt tatt ut. Hestene mine blir tatt ut akkurat nå. De er vel på vei oppover der. Jep. Jeg og Charlie skal møkke. Oi, Charlie, vi må virkelig lage dott på deg. Kom. Jeg bruker en sånn hestestrykk til de som lurer. Sånn, du ser helt nydelig ut. Du er så fin, jente. Sånn her ser voksne ut nå. En hestehov. Charlie, du får ikke lov til å spise hestehov. Du blir syk. Jeg vet hva jeg setter henne. Dette er liksom mitt go-to place å sette henne. Når hun er i veien. Perfect fit. Hun har det fint oppi der også. Check ut bildet der Charlie sitter her på Charlies Instagram. Charlie the Shih Tzu. Nå har vi møkka, og så skal vi fylle høy. 8 høyposer. Vi skal ha 3 kilo i alle posene, så det er ganske enkelt å huske. Men jeg tror jeg tar litt mindre i frokostposen til Koppi, fordi som dere så hadde han veldig mye høy liggende igjen etter frokosten. Så enten føler han at han har for mye høy, eller så har han ikke tid til å spise frokost. Og de ble jo tatt ut sist, så han fikk jo nok tid til å spise. Nå har jeg spist, og jeg er ute for å hente Google. Den står her borte. Jeg skal gi Google først, og så skal jeg gi Koppi etterpå. Her er hun. Google og Koppi står faktisk ved siden av hverandre, og det er veldig hyggelig. Si hei til kamera. Si hei til kamera, Koppi. Ja. Han er litt skeptisk. Du er veldig pen, da. Han vet det. Da var fletten ferdig. Jeg bruker den hjelmen her for å ha støvskyld. Den er veldig enkel, men jeg er veldig glad i den. Den er veldig chicken classic. Så Charlie skal være her. Nei, så kaldt er det ikke. For ligger jo på et ullteppe. Nå skal jeg gå ut med Google, og så skal jeg finne ut av hva jeg skal lage av oppgave for hesten i dag. Are you ready? Ok, så nå sitter jeg på Google. Dette er det jeg skal gjøre i dag. Det her er travbommer. Og så her har vi galoppbom til galoppbom mellom her. De blå er da galoppbommer. En linje her da. Google kjennes helt fin ut, for jeg har jo bare skrittet henne. Men hun er i godt humør, og jeg føler det er ganske viktig for å få en god time, at hesten liksom har lyst til å jobbe. Jeg er i godt humør, og hun er i godt humør. Og det er bra. Nå er jeg ferdig, og jeg har travet henne av, og vi er ute og skritter litt. Her kan dere se ridehuset fra utsiden, og så bak der så starter det neste ridehuset. Men Google var veldig fin i dag. Nå skal hun egentlig bare settes inn i boksen og bli salt av. Og så skal jeg ta og hente Copylight, og så skal jeg gjøre akkurat det samme her. Kom!
Nå leier jeg Google ut igjen. Sånn, vi ble stoppet av en veldig hyggelig fort veien bort. Så vi snakket litt, men nå er vi i hvert fall ute. Nå skal Google få lov til å spise lunsjen sin. Og så skal jeg ta inn han her, som ikke har spist opp lunsjen sin han heller. Du har så mye lunsj igjen. Du må spise opp. Hei, Kobi. Kom her. Se. Det er gulrot oppi her. Det var faktisk hele dagen min i stallen. Begge hestene fikk suppe, og så dro jeg hjem. Hvis du likte videoen min, så kan du gjerne legge inn en like. Jeg legger ut veldig mye hestekontent, så hvis du synes det er spennende, så må du gjerne abonnere. Ha det, vi ses i neste video.